Nå, far, siden du har vært så usedvanlig raus med både prinsessa, prinsen og dronningen i år, er det rett og rimelig at du beholder buksa på. Spanderbuksa. Nå er det din tur. Og den turen skal du ta i hva julenissen selv hadde valgt, om det ble forbud mot reinsdyratmosfæren grunnet gassutslipp. Jeep, Wrangler, Arctic Truck. Bestefaren til denne bilen var bygget for krig. Jeep er egentlig en omskrivning av bilens egentlig militære betegnelse, GP, som stod for General Purpose. Sier du GP fort på engelsk, GP, så blir det Jeep. Og slik gikk det til at bilen fikk navnet sitt. Er du interessert i krig? Dette er fremdeles bilen for deg. Og krig, det kan jo være så mangt. Det kan være å kjempe mot ekstrem natur, som isbreer, skogsbilveier gjennom bussen, eller å klatre i et lokalt sandtak. Med denne Jeep Brutalis så vil du sjelden oppleve å stå fast. For Jeep Wrangler er jo i utgangspunktet en veldig heftig offroader. Men etter at Arctic Truck har lagt sin kunnskap og sin lidenskap ned i denne bilen her, så blir du nærmest uovervinnelig. Den blir hevet 75 mm. Den får ny både forstilling og bakstilling, samt en rekke modifiseringer under og inni som du ikke ser. Karosseriet blir tilpasset for å romme hjul på 37 tommer. Dekk så store at om du tapper ut luft, så kan du kjøre opp på snøen, akkurat som en snøskutter. Alt dette gjør Arctic Truck uten at det går på bekostning av bilens hverdagslige kjøreegenskaper. Den er ikke like god å kjøre som originalen, den er faktisk bedre. Husk at Arctic Truck er i dag en bedrift som leverer ekstreme kjøretøy til verdens krigsområder. Lurer du for eksempel på hva FSK Forsvarets spesialkommando eller den norske beredskapstroppen kjører av biler? Lurer ikke jeg på. Arctic Truck er nok mest kjent for sitt samarbeid med Toyota, men de siste årene har de lagt sin hånd også på Volkswagen, Isuzu og Jeep. Og utseendemessig synes jeg denne Jeep Wrangleren er den tøffeste bilen de lager nå om dagen. Den er jo prikk lik den fjernstyrte bilen prinsen fikk under tre for 2 år siden. Og med firehjulstrekk og alle sperrene inne, så kjører han også overalt. Motoren er bare en 2,8 liter 4-sylindra turbodiesel på 200 hester. Men jeg synes de hestene sparker veldig godt fra seg. Spesielt fra stillestående. Og det er jo ikke dumt å ha mye kraft fra stillestående hos en bil som hater å sette seg fast. Og på landeveien, da er den veldig komfortabel å kjøre. Mjuk. Fryktelig mjuk. Forferdelig mjuk, vil egentlig si. Noen vil antageligvis si at dette er den verste bilen jeg har kjørt noen gang, fordi den kan oppleves som å sitte på toppen av en svamp. Men vi som elsker offroad, vi finner oss godt til rette i en så mjuk bil. Og så må du elske oppmerksomhet, for folk ser opp til deg når du møter dem på veien. Men du behøver jo ikke å velge den i oransje. Plassen er veldig god for de to personene bilen er registrert for. Og det gjelder selv om du er høy og med lange bein. Og hva skal du strengt tatt med baksettet i pappas bil? Ja, mor har jo baksettet i sin Aston Martin, når det skulle trengs. Nå ble nok julegaven din litt dyrere enn de andres. 620 000 som forevist. Men du behøver jo ikke nevne pris til noen, for er det noe alle er enige når det kommer til julegaver, så er det er tanken som teller. Pakk den inn, legg den inn under juletreet,